Det har vært nok en finfin dag på gården til bestefar. Leo, Lilly og Mikael har lekt dagen lang. Men de har også hjulpet bestefar med et par ærner. Nå solen I ferd med å gli ned bak åsen, og det betyr kveldstid ved bålet. Du bestefar, en ting jeg har tenkt litt på. Hvorfor det egentlig sånn at hvis jeg gir noe til noen, eller velsigner andre, så blir jeg glad? Det godt observert, Lilly. Du skjønner, det fordi det en livslov. Den som velsigner skal trives. En livslov? Det en lov Gud har lagt ned I hele skapeverket, for alt som lever. Dere har kanskje hørt mer om naturlover, som at hvis du slipper en stein, faller den ned på bakken. Men akkurat som vi har naturlover, så har vi livslover som Gud har bestemt. Enten man tror på Gud eller ikke, opplever man det. Som at man blir glad av å være snill mot andre. Ja, men det en annen livslov jeg har lyst til å fortelle dere om. For det kanskje den viktigste av alle livslover. Åh, det vil vi gjerne høre. Den kan du finne I brevet som disiplen Jakob skrev. I kapittel 4, vers 6. Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Ok, men hva betyr det? Det første kanskje ikke så vanskelig å forstå. Gud står imot de som stolte, eller man kan si stae, og synes de selv vet og kan best. Da gjør man bare det man selv vil. En sånn person kan ikke Gud gi nåde. Hva mener du med å gi nåde? Nåde, det hjelp fra Gud. Uten det blir livet egentlig helt ødelagt. For vi avhengig av Guds nåde og Guds velsignelse for å ha det godt. Det sto at de ydmyke, de får nåde. Det helt sant. Å være ydmyk, det ikke å ha dårlig selvtillit eller å henge med hodet, men det betyr at jeg helt ærlig og innrømmer hvor lite jeg forstår og hvordan jeg Jeg later ikke som jeg kan alt og vet alt. En som ydmyk vil lære av Gud og gjøre hans vilje. Jeg ydmyk, tar jeg derfor også imot råd fra andre. For eksempel, dere som barn, dere må høre på hva mamma og pappa har å si dere og ta imot råd. Det å være ydmyk. Har ikke du en historie da, bestefar, om en som var sånn ydmyk? Jo, det tror jeg nok. Da har jeg veldig lyst til å fortelle dere om en mann som het Noah. For han var ydmyk. Han fikk nåde av Gud. Etter Adam og Eva ble det stadig flere mennesker på jorda. Årene gikk, og flere ble født. Den gangen ble også menneskene veldig, veldig gamle. Så etter hvert ble det mange mennesker som levde på jorda. Men, som vi har sett mange ganger I historiene, så begynte menneskene fort å glemme Gud. De ville ikke holde Guds lover og bud, men gjorde det som var ondt I Guds øyne. På den tiden levde Noah. I motsetning til alle andre, var han en som trodde på Gud og som gjorde Guds vilje. Det står at han var rettferdig. Men de andre menneskene gjorde alt mulig ondt. Så ille var det at Gud ble fylt med sorg og angret at han hadde skapt menneskene. Og for å sette en stoppe for all volden og synden, bestemte Gud seg for at han ville sende en stor vannflom. Den kom til å utrydde alt liv på jorden, så ondskapen ble borte. Men Gud hadde ikke glemt Noah. Han ville ikke la han dø, for Noah var ydmyk og lydig mot Gud. Gud talte til Noah og forklarte han om vannflommen som ville komme over jorden. Han ba Noah om å bygge en gigantisk båt, en ark. Der skulle han ta med familien sin når Gud ga beskjed om det. Noah hadde en kone og tre sønner, Sem, Kam og Jafet. Og de hadde hver sin kone. Alle disse ville Gud redde. Men Gud hadde også en plan for dyrene.
I tillegg til Noah og familien så skulle arken ha plass til et par av alle dyr og fugler, slik at dyrartene kunne leve videre etter vannflommen. Noen dyr ga Gud også beskjed om at de skulle ta med ekstra mange av. Det kom til å bli nyttig når flommen var over, så Noah og familien skulle få nok mat. Arken skulle ha 3 etasjer, det skulle være mange rom, og bare én eneste dør inn i båten. Det er ikke sikkert det var vanlig med båter i det hele tatt der Noah bodde faktisk. Bare se det for dere. Uten at noen skjønte hvorfor, så begynte Noah å bygge en gedigen båt på land. Jeg kan tenke meg at de andre som bodde i området synes Noah var rar. Kanskje lo de av han. Og det å bygge en sånn båt, det er et enormt arbeid. Det tok helt sikkert veldig lang tid. Men Noah, Sem, Kam og Jafet brydde seg ikke om hva folk mente, eller hvor mye jobb det var. De gjorde i ett og alt som Gud hadde sagt. Der viste også Noah at han var veldig ydmyk. Gud hadde sagt det, da stilte han ikke spørsmål, eller forsøkte å gjøre det på en litt lettere måte. Nei, han gjorde akkurat sånn som Gud hadde sagt. Men hvordan går det an å bygge en så stor båt langt opp på land? Hvordan skulle de få den til å flyte? I lang tid bygde de båten på tørre landjorda. Men en dag kom den til å flyte. På et hav så stort som ingen hadde sett før. Da båten var ferdig, ba Gud Noah og familien om å gå inn i arken. Dyrene og fuglene ble ført inn, som Gud hadde sagt, og de fylte alle rommene. Så lukket Gud døren. Bare tenk hvordan det må ha sett ut. En familie og alle de dyrene inne i en gigantisk ark som sto på bare bakken. Det gikk 7 dager uten at noe skjedde. De bare ventet. Men så, på den 7. dagen, skjedde det noe. Himmelens sluser åpnet seg, og det regnet som ingen noensinne hadde sett før. Og ikke bare det, havet og vannkildene i jorden åpnet seg, og hele jorden ble oversvømt med vann. Flommen hadde kommet, og den løftet hele arken opp, så den fløt. Vannet steg og steg, og etter hvert dekket det også alle fjell. Hele jorden var nå borte under vann. Arken fløt alene på det enorme havet. Så ble det rolig. Alt liv på jorda var borte. Bare de i arken var tilbake. Gud glemte dem ikke. Han stoppet regnet og sendte en vind som drev vannet tilbake til sine kilder litt etter litt. Vannet sank, og arken strandet på toppen av fjellet Ararat. Det var nok ikke vinduer i båten, for Noah og familien visste ingenting om hvordan det så ut rundt dem. Noah åpnet derfor en luke i taket og slapp ut en ravn. Den fløy frem og tilbake, mens vannet fortsatte å synke. Så slapp Noah ut en due. Men duen fant ikke noe sted den kunne hvile seg, så den kom tilbake til båten. Noah ventet 7 dager til, så slapp han ut duen på nytt. Den gangen kom den tilbake med et friskt oljeblad i nebbet. Jorden begynte altså å komme til syne igjen. Noah ventet 7 dager til, før han på nytt slapp duen ut. Denne gangen kom den ikke tilbake igjen. Da skjønte Noah og familien at vannet hadde trukket seg helt tilbake, og jorden var tørr og fin igjen. Gud talte til Noah og ba han gå ut av arken. Han, familien og alle dyrene. Nå var det klart for en ny start. Noah gjorde igjen akkurat som Gud sa. Da de hadde forlatt båten, bygde Noah et alter for Gud, der han offret.
Gud hadde reddet han og hele hans familie. Han hadde fått nåde. Gud så Noas offring og takknemlighet, og han ville fortsette å gjøre godt mot Noah. Han ville velsigne ham. Det står faktisk at når Noah offret til Gud, så bestemte Gud seg for at han aldri mer ville sende en slik vannflom over jorden. Dette løftet ga Gud til Noah, og som et bevis på det løftet, skapte Gud en regnbue på himmelen. Hver gang den kommer til syne, så minner det Gud om løftet han ga til sin venn Noah. Så regnbuen er skapt av Gud som et minne om at det aldri mer skal komme en sånn vannflom over jorden. Det er kult. Jeg tror egentlig at Noah er min favoritttroshelt. Tenk at han var trofast mot Gud, selv om ingen andre var det. Han gjorde akkurat som Gud sa, og reddet egentlig hele menneskeheten. Det stemmer. Han var ydmyk, og Gud ga ham en helt spesiell nåde. Sånn vil jeg også være, ydmyk. Da vil Gud gi også dere stor nåde. Da kan dere være helt sikre på at dere får det veldig godt.